Velkommen til tysktime. Nå skal vi snakke om substantiv. Hva er det for noe? Så, vi går til det som vi kaller for introduksjon til substantiv. Og substantiv, det er ord som beskriver ting. Men det er ikke bare en type ting, det kan være mange forskjellige typer ting. Og det kan være konkrete saker, eller abstrakte, det vil si noe du kan ta på, eller noe som du ikke kan ta på. Det kan være tellelig eller utellelig. Det kan være levende, ikke levende, synlig og usynlig. Og så skiller man på noe som kalles for fellesnavn og egennavn. Og alt dette kan være substantiv. Så vi har mange varianter av substantiv. Så skal vi se om vi kan tenke ut noen sånne da. Konkret substantiv, det kan for eksempel være en saks, kanskje. Et abstrakt substantiv kan være et ord som misunnelse. Har du sett misunnelse noen gang eller tatt på det? Nei, men det er allikevel et substantiv. Noe som er tellelig. Man kan telle en kopp. En kopp, flere kopper. Noe som er utellelig, som ikke kan telles. Da kan vi ta et ord som snø. En eller flere snø kan man ikke si. Man kan bare si mye snø. Så, noe levende. Vi kan si en løve. Ikke levende. For eksempel en stein er ikke levende. Og synlig. Ja, det finnes mye som er synlig. Hva skal vi si? En brandbil er synlig. Noe som er usynlig. Vinden kanskje, som blåser. Og så har vi det her med fellesnavn og egennavn. Og egentlig så er nesten alle substantiv går under fellesnavn. Vi kan si for eksempel ordet by er et substantiv, fellesnavn. Og så kan vi ta et egennavn, og da kan vi ta et eksempel på en by som Oslo, for eksempel. Det er et egennavn, og egennavn skrives med stor bokstav på norsk. Så skal vi se hvilke eksempler jeg allerede hadde tenkt ut da. Bok er konkret, kjærlighet er abstrakt, tellelig, pølse, en pølse, flere pølser, mat er utellelig, en eller flere mat kan du ikke si, levende, et barn, dukke er ikke levende, synlig, en sky, men usynlig er luft, fellesnavn, land, egennavn, Norge. Det var det, igjen. Da skal vi stoppe der, tror jeg. Så høres vi en annen gang.